ikke så mye lenger, vet du. Her slutter... rett bortover. Jeg har tatt båten nedover her. Oh. Kanskje ikke droppe et egg. Nei. Egget bedre enn periodfrø. Ja, jeg vet ikke hva egget til det nå, da. Garantert bedre. Helt sikkert bare til boss. Hadde ikke forundret meg. Drageboss. Mm.
Troll. Det har jeg ikke bil. Og det er kopper der også, da. Det merker det. Ja, det ikke noe farlig. Det er bare midten der, altså, som ikke er utforsket. Ja, det kan vi fikse senere, vet du. Jeg tenker du skal komme av hjemme og komme av debatte 5 etterpå, ja. Ta med noen poison girl. Og eventuelt for å lage en portal. Det er den vi har vært i, sånn. Ja. Klarer ikke å følge med på kartet at, der står det en marker. Ja,
har en virus sånn som vi flasker. Det var to troll der borte, ja. Nei, det de... Jeg har drept to allerede. Var det fire troll? Ja. Ja, det mangler noe her. Ja, ikke er det hos deg. Men det er mulig til å lage han, da. Nei. Til det. Det er ikke noe ved det. Stein. Skjønner jeg. Bytter du? Ja. Jeg fant en liten bug. Ja. Hvis du bruker hammeren din i pingemodus, så har du evig løping. Men plukket du opp de der valuablesene var? Pearls? Ja, jeg har det. Her er du ut forresten. Ja, men... Dragon Egg er veldig godt. Eller kommer vi til å få drag i stokkene mer? Det står ikke veldig godt på dem. Nei, det er ikke veldig godt på dem. Hvor i alle dager skal legge den da? På en egen et drag egg? Jeg har lagt mine i kista bort ved... Kista bort ved der vi har mett, altså. Bare har lagt det der fra meg. Jeg vet ikke tilhører der. Jeg skal... ha litt ut med det her. Oi! Freed gland er jo noe nytt. Jeg har ikke nok kister. Thank you.
Nei, jeg skal ikke på F. Poison rest kan også gjøre at du fraster det så da. Men det egentlig er... Ja, du kan skrive potions eller et eller annet da. Potions. Ja, man henter helt potions så. Jeg har bygd den. Har du bygd turskjef? Hva er det for akkurat dere? Det var for workbenchen, så det er workbenchen 5 stjerner da. Ja. Hvor er du? Her. Ja. Ta så velg hammeren din, så setter du den i repair. Jeg trenger ikke å teste noe du har testet. Jeg vil bare vise deg da. Ja, jeg ser jo, og du sa det jo akkurat da. Ja, men ta hammeren, så bare løper du, så ser du stand når du går vekk. Ja, jeg så jo det. Så bare tar du og velger hammeren, og så ser du han kommer tilbake, og du fortsetter å sprinte. Ja. Det hjelper ikke så veldig mye ut i det fri da, hvor vi skal løpe med våpen. Hva er det egentlig? Da har jeg med meg 7 poison reds, og jeg har med meg 4 medium healing. 10 av mat. Jeg har ikke noen arrows, det må jeg kanskje fikse. Stikker jeg til Vatefemme. Ja, skal jeg ha med noe nå? Ja, så du kunne lage en portal eventuelt. Ja, dessverre. Jeg tok med meg en del, så jeg må fikse nytt hammer.
ikke toeren da. Jeg hoppet jo rett over heroin. Ja. Hva skjer? Faen så dum her. Jeg tok på arrow, tok på for å lage arrows, men jeg glemte å lage dem. Åh, arrows ja. Det skulle jeg ha laget. Så hadde du ikke noe om det, ja? Jeg sa det akkurat, gjorde jeg ikke det? Veggen min. Kanskje jeg kan offre tre av dem på en dusj til bank. Kjøre bort? Ja. Har du perlmann fra deg ting, eller? Hva skal du gjøre da? Nei, jeg har drept to gorillaer i Lapsuslån. Ja, da fikk jeg alt. Nei, jeg fikk en del av det. Jeg skulle løpe gjennom planes, så er det oppe i dag bort. En ting som var litt ut nå,
Det er kult noen av oss tenkte på, kanskje bygge en portal på noen andre steder. Nei. Nei. Kan jeg altså spørre? Har du med deg bud? Vanlig bud? Jeg har fint plukket opp tre stykker nå, da. Ja, men... Perfekt. Det er jo du som plukker opp nå, jeg. Jo, da jeg har team ut på meg, jenta mi. Jeg plukker jo veldig mye når det er særlig, jeg bare ikke. Så går det ut der før du også. Så ofte kilsam. Neida, vi skal gå ofte. Neida. Jo. Det er kalt. Ja, vi seiler hjemme, men det er ikke. Da finnes årer. Den brukte jo årer, da. Hæ? Hadde jo en hel crew som bare... ...brukte. Ja, jeg vet. Jeg vet også at en av de skins man får, jeg vet ikke hvem det er, er at man kan bare kjøre bilen hvor som helst. Altså, sånn at man trykker på F, da, på Exit. Hvem har tippet sånn at det er, det vet jeg. Spiller spillet, så... Ja. Det vi gjør. Jeg vet ikke om det er noe, jeg vet ikke om det er noe. Jeg kan kjøre det.